I de fleste nordsamiske områder har en anvendt en egenartet sledetype for kjøring og transport med rein som trekkdyr. Dette er pulken, eller kjerrisen som den også kalles etter det samiske navnet geris. Kjørepulken er åpen med et ryggstø bakerst, men i raiden har en også hatt lokkpulk som var helt overbygd, og lastepulk som var helt åpen og uten noe ryggstø. Jon Nilsen Antti fra Karasjok er ute for å hente emneved til en kjørepulk. Til dette brukes det bjørk, og Jon har brukt lang tid på å se seg ut passende emner. Et tre med krokvokst stamme skal han bruke til kjølestokken, mjølka. Mer rettvokst bjørk brukes til lahta, sidebordene på pulken. Jon tar først til med å økse selve stevnen, eller fremre del av kjølstokken. Den rette fasongen prøver han ut mot en gammel pulk, men ellers arbeider han mest etter øyemål. Stevnen formes slik at den smalner ganske kraftig forover, men samtidig skal tykkelsen vertikalt foran være ganske betydelig, ca. 15 cm. Den horisontale delen, derimot, skal være en god del bredere enn den er tykk. Pulken får altså en flat kjøl. Etter hvert tar det vertikale frontpartiet form. Dette er njunni, eller nesen. Dette emnet har imidlertid ikke vært tykt nok til å gi njunni den rette vertikale tykkelsen, og Jon må derfor tilpasse et skjøtestykke som spikres på stevnen. Med navar borer han hull til en plugg, som skal feste skjøtestykket. Av furutre lager han en lang nagle, eller plugg, og en tilhørende kile. Pluggen blir fint formet med firsidig avfaset hode, og kilen skal ha en flat spiss med et lite låshakk på to sider. Navarhullåpningen blir skåret i firkant for å passe til hodet på trepluggen. For at pluggen skal kunne løpe tvers gjennom njunni, bruker Jon navaren også fra undersiden og renskjærer etterpå. Trenaglen slås i og splittes på den andre siden, slik at kilen kan drives inn. Senere blir kilen skåret av, slik at overflaten blir glatt. Deretter blir hele njunnebili saget til. Jon lager til et skjøtestykke til mjølkas. Dette utgjør hoveddelen av kjølstokkens horisontale parti. Her hugges laskeskjøten til.
lasken, lakta, blir festet sammen med 4 trenagler med kiler. Sammenføyningen og sidene av mjelkas jevnes og finpusses med øks. Hele stykket er ca. 195 cm lang, og kjølstokkens bredde er ca. 15 cm. Med hoggjern og hammer begynner Jon å hogge ut en avrundet innskjæring på begge sider av Njunni, der pulkens sidebord senere skal passes inn. Dette er Boimastat, og like under det utskårne partiet skal det bores et hull tvers gjennom mjelkas. Så, nå har gått. På linje med dette hullet lager Jon et tydelig innskåret spor rundt langs med kanten på oversiden av Njunne Bili. Han tar kniven til hjelp for å gjøre sporet ferdig. Jon trer en grov ståltråd gjennom hullet, banker strengen fast og bøyer den rundt Njunni langs det utskårne sporet. Ståltråden stikker så gjennom hullet igjen fra den andre kanten. Deretter blir strengen banket på plass i sporet. Mellom de utskårne partiene i Boimastat og ståltråden er det nå en åpning, og her skal forenden av sidebordene i pulken stikkes inn. Strengen vil så holde dem på plass. Denne strengen kalles Boimastat Berdi, og tidligere ble den gjerne laget av en solid sene fra reinens bakfot. Jon setter en treplugg i hullet på begge sider og banker den godt fast. Enden av stålstrengen blir klippt av. Trepluggene blir skåret av, og Jon bender strengen ut i passelig bue. Dermed er Boimastat ferdig. Så. Så er Jon i gang med å forme spantene. Han bruker varmt vann til hjelp for å bøye de ferdig teljede spante emnene, som skal ha en tilnærmet C-form. For å holde spantet i spenn til det er helt tørt, binder Jon en sterk
snor mellom ende av spantet. Spantene lages også av bjørk, og det er det ytre laget av et forholdsvis stort rettvokst tre som anvendes. Spanteemnene er ca. 65 cm lange og 3 cm i brede. På det tykkeste er de også ca. 3 cm. Men de formes så de blir smalere der de skal bøyes og ut mot endene. Det skal være 7 spant i alt i pulken. Nesten alle har ulik form og dimensjon. Det største, som skal være bakerst i pulken, bøyes til så det gir en bredde på ca. 43 cm. Spantene forover avtar i bredde litt etter litt med 1 cm eller 2 inntil 5. spant bakfra. Derfra skal pulken smalne av, og de to forreste spantene er bare henholdsvis 37,5 og 33 cm brede. Foran i mjelkas skal det være et gjennomgående avlangt hull for en løkke til festing av trekkreima til kjørereinen. Jon bruker navaren og borer to hull som en begynnelse. Deretter blir det avlange hullet hogd ut med hoggjern, og sidene glatt høvlet. Spantene har tørket og fått sin fasong, og Jon setter dem løst på mjelkass, omtrent der hvor de skal settes på plass. Spantene nestes fast med en spiker. Først det bakerste. Til slutt kommer det forreste på plass. Hvert spant skal festes med tre nagler, nauli, og Jon borer hull til disse med navaren. Han setter to tre nagler gjennom hvert spant. Etter at alle spantene er plugget fast på innsiden, snur Jon pulkskjelettet og splitter opp pluggene så kilene kan slås i fra undersiden av mjelkas. Dermed er spantene på plass, og beingrinna til pulken er klar. Kilene i trepluggene på undersiden av mjelkas blir beholdt i full lengde inntil videre, fordi de skal benyttes til hjelp i det videre arbeidet med pulken. Jon er i gang med tilløksing av første bordgangen. Sidebordene lages parvis symmetriske på hver side av mjelkas, og blir derfor økset til av parvis like halvkløvninger. Materialet er rettvokst bjørk, men det er et kunststykke å gi disse sidebordene den riktige formen. På utsiden skal de nærmest ha form som en rund kavle, mens innsiden er tilnærmet konkav. Sidebordet er leichta, smalner jevnt av til en spiss foran, og blir samtidig hogd til i en vridd fasong for å tilpasse spaugen på pulken.
Raita blir grundig høvlet. Innsiden høvles med hul høvel. Den sidekanten av leita som skal vende opp blir noe avfaset, slik at neste bordgang kan slutte tett inntil. Jon arbeider helt etter øyemål her, og hele tiden må han derfor sikte langs med bordet for å få de rette linjene. Dette er første bord, Vedoleita, på venstre side av pulken. Og foran er dette formet til en helt smal, sterkt vridd spiss. Det brukes varmt vann, også når sidebordene skal bøyes til, og de blir dessuten formet over en bøyestokk. Jon setter første venstre sidebord på plass inn under Boimasta Baddi. Ved hjelp av et tøv, som han hekter fast vekselvis rundt spantene og de oppstikkende kilene i melkas, blir nå sidebordene surret helt fast til pulkskjelettet. Det er viktig å stramme hardt til. Jon bruker en enkel treklemme, fellak, til hjelp ved tilbøyingen. Til slutt blir tøvet tjoret godt fast ved enden av pulken. På samme vis blir første bord på høyre side satt på plass og surret fast. Slik skal nå bordgangen stå over natten for å formes etter pulkskjelettet. Neste dag kan Jon ta bort surringen og løsne sidebordene, ett om gangen.
skal det finjusteres og jonhøvler både sidekant og innside. Deretter settes sporet på plass igjen og surres stramt og fast inntil melkas, på samme måte som før. Det lages hull til tre nagler gjennom hvert spant for hver bordgang. Naglene slås i fra innsiden av pulken, og på samme vis som før slås det inn kiler i pluggene fra undersiden. Først når alle plugger og kiler på plass i første par lachta, blir tøvene tatt av. Andre bordgang, manim lachta, blir laget til på samme vis, med nesten tilsvarende fasong som den første. Spissen foran lages vridd på lignende måte, men den er ellers formet ved at nedre sidekant økses til i buet spiss, mens øvre sidekant er nærmest rett. Den nye bordgangen blir presset så fast som mulig inntil den første og surres med tau på samme måte som før, for å få den helt riktige fasongen. Hver ny bordgang står i press på denne måten over natten før den nagles fast. Nå er tre bordganger på plass, og Jon har begynt å økse til den øvre bordgangen, moroen. Denne bordgangen skal være en del bredere enn de tre øvrige, særlig foran, der hele sidebordet dessuten formes i en oppoverbøy. Jon merker av den tykkelsen bordet skal ha, og hogger videre etter merket. For at sidene skal bli glatte, må det også høvling til. Så skal forenden økses til. Vridningen i spissen blir skavet ut med kniv. Jon prøver bordet mot pulken og måler til hvordan tilpasningen skal være i Boimastat. Denne bordgangen må få et innskåret hakk, slik at nedre del av bordet skyves inn under Boimastat Baddi, mens øvre del kommer kant i kant med oversiden av Njunni. Hakket i øvre bordgang skjer Jon ut med kniven. Med det ferdige bordet som mønster, risser han opp for det andre, tilsvarende bordet på den andre siden. Etter nøyaktig tilpassing kan endelig den øverste bordgangen
Moloen settes på plass og surres fast. Også her settes det en trenagle for hvert spant. Tilsammen brukes det 56 nagler med kiler for å feste lahta og moloen til spantene. Alle plugger og kiler er på plass, og tauene kan tas av for siste gang. Først nå blir de utstikkende kileendene saget av. Så kan yttersiden av pulken høvles glatt og jevn. Overkanten av øvre bordgang blir økset til foran slik at buen blir passelig. Til slutt skal det litt finjustering til foran venjoni. Den delen av spantene som stikker opp over øvre bordgang kan nå sages av litt på skrå innover, og deretter blir de finskåret med kniven. Nå blir sidebordene saget av, cirka 2 tommer bakenfor bakre spant. Bare kjølstokken stikker cirka 15 centimeter lenger ut. En firkantet, solid 2 tommer tykk plate av sammenlimte furubord skal bli lehko, ryggste i pulken. Jon risser av på platen den formen pulken har langs innsiden, for ryggstøet skal settes i inne i pulken. Jon tegner også opp et passelig rundet omriss for den øvre delen av lehko. Ryggstykket blir hogd med øks og har fint rundede hjørner. På ryggstøets innside hogges det en hulning, og dessuten blir oversidekanten fint avfaset. Lehko smetter fint på plass inntil bakre spant inne i pulkskroget. Bakkanten på sidebordene går jevnt med lehko. Jon snur pulken og slår i 4-tomspiker gjennom mjelkas og inn i ryggstykken. På samme vis spikrer han gjennom hvert sidebord og slår spikrene godt inn med dår. Lehko er på plass, og Jon bruker kniven til finpussing og avfasing av alle skarpe kanter. På kjørepulken skal det også være noen jernbeslag. Disse har alle sin klare nyttefunksjon, men får som regel en tradisjonell, enkel og dekorativ form. Midt bak festes lehkorovdytt med en jernring midt på. Den brukes blant annet til å binde fast neste pulk eller rein i raiden. Forrest på pulken festes njonerovdytt, som vil beskytte nesen,
og hjelpe til å holde pulken sammen foran. Med stemjern hogger Jon ut spor til beslag bakerst på pulkens øvre bordgang på ryggstøts sidekant. Her skal det felles inn et beslag som bøyer seg rundt på baksiden av lehko, og hjelper til å forsterke festet her. Alle beslagene skrus på med skruer. Ofte har pulken også beslag til forsterkning under mjelkas. Så er tiden kommet til å tjære brepulken utvendig. Hele yttersiden blir nå satt inn med tjære, unntatt øvre bordgang og øvre del av Njunni. Innsiden av pulken, baksiden av lehko og øvre bordgang er blåmalt, mens beslag og sidekanter rødmales. Dette er en ganske vanlig fargekombinasjon. Til slutt fester Jon skinnhemper i sidekantene foran i pulken. De brukes når pulklasten skal snøres fast.